Hei, nå står vi her med Maren Holte fra NLR på et felt med fangvekster ute i Enebakk. Og dere skal ha markvandring her i dag. Hvor mange bønder kommer det hit i dag, tror du? Nei, det er litt usikkert, men interessen for fangvekster har jo gått kraftig opp de siste årene. Så det er veldig mange som er interessert i hva slags fangvekster en skal dyrke, og hva slags nytte de gjør, og dyrkingsteknikk omkring det. Ja. Nå er det midten av oktober. Vet du hvor lenge det er siden det er sådd fangvekster i her? Her er det sådd rundt 17. august. Så 2 måneder siden? Ja. Ja, Og fangvekstene er veldig fine her. Ja, du er fornøyd med det? Ja. Hva er liksom sammensetningen av såfrø her? Jeg synes jeg så mye reddik, eller hva er dette her for noe? Stemmer. Det er fòreddik som får en kraftig rot, som skal være med på å bryte opp jorda så langt det lar seg gjøre. Ja. Og så er det vintervikke, som fikser litt nitrogen, og som forhåpentligvis vil overvintre. Og så er det også sådd i havre. Det har bonden her sådd i ekstra selv, i blandinga. Så det er ikke raigras det vi ser her som ser ut som gras? Nei, det er den supre havra som fungerer helt perfekt som en fangvekst. Og så er det litt rug også. Så det er en sånn semi-overvintrende blanding. Ja. Og dere har håp om at dette står og suger til seg næringsstoffer og blir større et stykke utover høsten ennå? Stemmer. Tar opp næringsstoffer, fikserer litt mer karbon via fotosyntesen, og samtidig fôrer jordlivet med litt sukker. Ja, dere har jo holdt på med dette Karbonagro-prosjektet noen år, og kanskje ikke fått gått helt i dybden med hva det gjør med jorda. Hva har dere på ønskelisten som dere ønsker å få målt litt mer på hvis dere nå får en forlengelse av dette prosjektet, sånn som jeg skjønner at dere har søkt om? Vi ønsker jo å kunne se hvordan jordlivet responderer på det med å ha grønne vekster på jordet utover høsten. Hva slags sammensetning av jordliv får vi ved å både ha fangvekster og et variert vekstskifte, for eksempel. Og så ønsker vi jo også å se litt på hvor mye næringsstoffer som blir frigjort til neste års planteproduksjon ved å ha ulike typer fangvekster. Og også kanskje litt hvordan jordlivet da spiller inn på frigjøringsprosessen. Ja. Når det gjelder aggregering, det jeg vet dere går og graver litt i jorda og ser at den virkelig bygger veldig mye fine grynaggregater i overflaten, men å gjøre noen målinger på det, er det også noe som dere gjerne ville hatt mer tall på? Ja, om man greier å sette så mye tall på det, det er jeg litt usikker på. Men at man kanskje litt mer sånn strukturert kan se effekten på hvordan de ulike røttene, altså hva slags jobb de ulike røttene gjør, hadde vært veldig interessant. Ja. Jeg så det var noe felt oppi her som hadde noen sånne små lapper og sånn. Har dere prøvd ulike blandinger av såfrø eller fangvekster? Ja, på det feltet her oppe så har vi 10 forskjellige blandinger fra både Felleskjøpet og Strand Unicorn, samtidig som vi også har lagd noen egne blandinger. Hvor vi da ønsker å se litt på biomasseproduksjon, så vi har tatt klippeprøver for å se hvor mye som blir produsert av hver enkelt blanding. Og så har vi også telt artssammensetninga, fordi vi også har litt fokus på hvor mange planter per kvadratmeter vi får av de ulike såmengde? Ja, på såmengde, og da de ulike sortene, hvordan det fordeler seg ut på jordet. Der skulle vi vært oppe og gravd litt, og så sett litt på jordbiologien og aggregering. Da. Stemmer. Der er det en fin jord. Ja, det får vi gjøre til neste år. Ja, det kan vi. Fint. Tusen takk skal du ha. Jo.